Brynepoddene. Hjertelig velkommen til Brynepodden, og mitt navn Øystein Nygård, og i løpet av denne podcasten her så skal vi innom dømming. Dommere, det viktig, og da det jo på sin plass å få en av de beste, aller aller beste dommerne i Norge som gjest, og da snakker jeg selvfølgelig om Tore Hansen. Han har over 200 kamper som hoveddommer i Eliteserien / Tippeligaen, og Karen fra Feda, han så visst ikke gitt seg, og selv om han har passert vel 45 i år, og vi skal få en god prat med Tore Hansen. Det skal bli utrolig spennende å høre på hva han har å berette om, og vi må jo selvfølgelig spørre litt om hvordan det å ha vokst opp i en bygd med 300-400 innbyggere. Vi snakker om Feda, ja, du hørte rettet, Feda, det ikke Fedaost, men Feda. Så vi må jo høre hvor det henne, først og fremst. Det på Sørlandet en plass, det vet vi jo, og der det kommet mange gode fotballspillere ifra. Så det skal bli gøy å få en toppdommer i denne Brynepodden. Og for all del, husk at du hører på. Du hører nå på Brynepoddene, en uavhengig og litt djupere podcast som gir deg lyden av ekte sport. Vi har studio på Bryne, og herifra sender vi deg motstemmen til den overflatiske og klikkorienterte sportsjournalistikken. Gå inn og se i vår nettbutikk på Brynepaddene med www.podbean.com og følg oss i sosiale medier. Ja, som jeg sa innledningsvis, så skulle vi ha en eliteseriedommer som gjest i dag, og det en kar som har dømt både cupfinale i Europa og nå i Eliteserien. Og vi har jo hatt dommere her tidligere, men det vel ikke så mange, sier lokalt på Vestlandet, som har så mange kamper. Så deg i Eliteserien, Tore Hansen, det sikkert det, men vi må jo snakke deg litt opp, og hjertelig velkommen som gjest og til studio i Brynepodden, Tore. Tusen hjertelig takk, det veldig hyggelig å bli invitert. Vi må jo litt innom plassen du oppvokst, for Feda jo ikke verdens navle for deg som ikke kjent med Feda. Så det vel 300-400 innbyggere der, og fortell litt om plassen. Ja, det definisjonen på en sørlandsbygd, sånn sett. Det et lite paradis, det det altså. Så der finner du alt som typisk for Sørlandet, både Sjøbu og en Fedaån som du kan seile i, og du kan på en måte finne roen veldig lett. Så der er både høye fjell, og der er låge daler, og der er det er så koselig som det kan få blitt. Vi mangler bare palmen, så er det palmekyst. Det var for å være nok skrøyt om Feda, men det ligger vel mellom og litt nord for Kristiansand, for deg som hører på, så er så ikke så lokalkjente, men hvordan var det å vokse opp der på begynnelsen av og midten av 90-tallet? Hva gjorde dere? Nei, si det. Jeg hadde jo en veldig fin barndom. Jeg er oppvokst på gård, litt utenfor sentrum av Feda, men veldig fin barndom der jeg lekte mye ute, var veldig glad i fotball. Jeg hadde veldig gode kamerater som jeg lekte med, så det ble mye fotball ute i hagen, ellers så fant vi frem legepistoler, sprang rundt huset, så det var mye fysisk aktivitet, så vi var veldig glad i å være ute. Men når du nevner disse kompisene dine, de ble jo senere veldig gode i fotball og sikkert andre idretter også, som man skal komme inn på, men ser du det når du har blitt voksen, at det var med å forme og karrierene deres? Ja, så jeg har jo sånn sett vokst opp i en fotballfamilie med to storebrødre som spilte fotball, og ble på en måte et par forbilder for meg sånn sett, så når jeg vokste opp, så fotball har alltid vært det vi gjorde, og vi gjorde det dag ut og dag inn sånn sett, så det ble liksom en vei å gå, og jeg husker jeg sa på et eller annet tidspunkt at fotball skal jeg aldri slutte med, men når jeg blir voksen så får jeg jo litt andre perspektiv på ting, men fotball var det store i barndommen min altså, det var det. Ja, men kan jo nevne at Roger Eskeland fra Feda også en stor fotballpersonlighet, og Svein Hansen, din bror, så du fikk så trener senere i MK. Fortell litt om han, var det han som var på en måte den store, eller var det den andre broren? Nei, altså, jeg har to brødre som er 14 og 15 år eldre enn meg, så det ble naturlig å se opp til deg og hva de gjorde, og de spilte jo fotball,
Og Svein ble jo etter hvert trener, og han var jo trener for meg en del på de yngre lagene, og var zonetrener og litt sånn forskjellig. Så vi ble jo først trener og spiller når jeg spilte i Flekkefjord på slutten av 90-tallet. Og så når han gikk til MK, så gikk jeg til MK, og så begynte eventyret der sånn sett med mannlagskameratene. Så han er nok mye av skylda for at ting er blitt som de er blitt. Jeg nevnte også Atle Roar Haaland her, og da var du påpasselig og sa at han er fra Kvinesdal og ikke fra Feda. For tross alt, selv om det ikke er så veldig langt ifra, så er dere patrioter. Ja, patrioter, akkurat som patrioter er vi. Neida, men vi er begge fra Kvinesdal kommune, men hadde du spurt en på Feda, kan han komme ifra, så er han ifra Feda. Så, og Atle Roar hadde sagt han var Kvindøl, så det er et viktig skille innad i kommunen. Det er jo også en annen kar som er kjent, Tor Henning Hamre, og har spilt i Vålereng og i Flore Tallinn, som du sa, veldig mye gode folk. Og dette med bygd og få fram idrettspersonligheter, tror du ser det så mye i dag, eller er det blitt så, jeg kaller det, akademifisert, at det skal inn i et akademi tidlig? Du forteller du gikk til Flekkefjord, men har vi mistet noe på veien? Jeg tror egentlig ikke det, for hvis du bare retter blikket litt mot Lyngdal og det som skjer der for tida, så er det på en måte, vi har jo i hvert fall to landslagsspillere på en gang der som kommer fra Lyngdal, og vi har Zlatko Tripic som kommer derifra, ikke sant? Så jeg tror det er mulig uansett deg. Bare du skaper et godt miljø for barn og gir dem en sjanse at alle kan være med og alle kan spille fotball, alle kan ha det gøy, så vil du etter hvert utvikle noe positivt. Så er folk positive rundt fotballen og vil ha folk med, så tror jeg at det lønner seg på lang sikt. Vi hadde jo en turné langs gamle Riksvei 44 der vi var innom Flekkefjord, og det var jo veldig interessant å se på en måte. En tidligere, hvis vi sier en rimelig stor klubb, som var i andre divisjon, som nå var litt nede i der. Og hvordan ser du på Flekkefjord nå, altså i forhold til når du spilte der? Det gikk jo litt nedover etter dere på en måte reiste. Ja, altså jeg tror en klubb som Flekkefjord, som på en måte ikke ligger i nærheten av noen høyskole, vil ha sin opptur og ha sine nedturer. For spillere er til tider vanskelig å få tag i og få til klubben og holde fast på dem. Fordi at de fleste reiser jo vekk på et eller annet tidspunkt når de kommer ut av videregående skole, så må de så antageligvis vekk. Så det vil være litt opp og ned det der, og en sånn klubb vil ha konjunkturer. Så jeg tenker at den storhetstida som var på 90-tallet på en måte, der de kjempet godt opp i andre divisjoner og det var stor publikumstiltrekning, den er litt vekk akkurat nå, men så gjelder det å begynne å bygge litt for bunnen igjen, og det har alle klubber gått av innimellom, tenker jeg. Men når du valgte å gå til MK, da må du fortelle litt den reisen, for den var ganske utrolig. Hva var det som gjorde at nå er MK, kom der inn mer midler, kom der inn ulike sponsorer, ulike folk i styr og stell? Fortell litt om for meg som var utdannet og så på denne reisen. Ja, vi kom jo til MK i 2000, og da var vi i andre divisjon, og det var en klubb som hadde hatt en liten opptur i årene i forkant, fordi de hadde kjempet seg opp i for 3. divisjon og kjempet i veldig bra i 2. divisjon også, og så ble det trenerskifte med blant annet min bror og Erik Tronstad. Og vi fikk jo umiddelbar suksess med opprykk på første året. Og det er klart at når du får en opptur sånn som det der, og du får med støttespilleren rundt, og da ble det en skikkelig fanskare, så ble det noe som alle dro i samme retning. Og det ble jo veldig gøy, for vi fikk jo gode resultater med i gang, og da vil spillere også komme til klubben. Så i veldig mange år så ble MK dreven veldig bra, og alle var med, som jeg sa. Så jeg tror det er mange faktorer som spiller inn for at en klubb som MK skal kunne klare dette her. Og vi klarte det over mange år, skjønner beina opprykker, eller nedrykker og opprykker igjen. Men det var jo et eventyr av dimensjoner, det vi var med på. Så vi var privilegierte som fikk lov å være med på det. Ja, for i del MK-laget der så kan du nevne Karlsbakke, Smerud, Dekksjøl. Ja, du må jo bare nevne at det var et godt fotballag. Ja, absolutt. Og da kom jo gode spillere ifra Hordaland, og da kom Atle Roar Haaland var der jo, ikke sant? Tor Henning Hamre var innom, ikke sant? Så det var veldig mange gode spillere. Vi fikk jo til noen vanvittig flotte resultater også, blant annet om vi banket Start 3 ganger på 1 år, ikke sant? Det må vi alltid nevne, så det var veldig artig.
Du også var jo spilt i fjerde rundekamp mot Rosenborg, der dere tapte vel med ett mål, og du var nære med å gjøre det helt store for MK. Husker du den kampen? Du sa før vi gikk på at du husker lite av det som skjedde før, men den husker du. Jeg husker det, jeg gjør det, og jeg må jo huske at kampen før så slo vi jo Odd i løpet av 4-0 eller 4-1 i idrettsparken i Mandal. Så med for eksempel Tommy Svindal Larsen på lag, ikke sant? Så det var jo et bra lag å slå ut. Og så var det å reise opp til Lerkendal etterpå, og det var jo kjempestor, kanskje det største den kan oppleve når den er MK på en måte, at du kan opp til Lerkendal og skal spille kamp mot Steffen Iversen og gjengen. Så det var utrolig gøy. Og vi hadde jo et skudd i tverligger, husker jeg, med eks-Bryne-spiller Espen Erseid, som vi var jo nære på å faktisk vinne den kampen. Og så tror jeg det var Steffen Iversen som i de siste minutterne skårte 1-0, der ballen gikk unna, og hans veldig god keeper Bjørn Arl Hofstøl. Ja, det stemmer det. Så det var en kjempestor opplevelse, men MK skal jo ikke slå Rosenborg på Lerkendal, men det er derfor cupen er gøy. Men sånn som i dag, så er det jo Inge Nilsen, tidligere Bryne og MK-spiller som du spilte med, som daglig leder. Har du litt sånn kontakt med MK-miljøet? Du, det blir ikke så mye kontakt nå for tiden, det gjør ikke det. Og jeg ser alltid til meg selv, og jeg må stikke innom oftere. Men tida gjeng, og det er en travel hverdag, men vi liker jo Mandal. Jeg har bodd i Mandal i 4 år, og vi liker Mandal veldig godt. Så vi prøver når vi kan å reise bort, og hvis det treffes med en kamp, så prøver jeg å komme meg innom. Men det blir litt for sjelden dessverre. Vi må jo selvfølgelig innom det andre laget der sør for å fyre opp stemning og litt Start. Der kunne vi jo lagt en podd i som gikk i dagevis. Men det når dere var oppe, du nevnte dere slo de 3 ganger. Jerv har vært oppe og har vært over de, har slått de. Det er litt sånn, det der startfenomenet har vi snakket i denne podcasten mange ganger. Det er ganske utrolig at de er så variable. Er det at de ikke klarer å få den driven som dere fikk? Er det noe med det, tror du? Nei, jeg vet ikke om, altså det blir jo bare spekulasjoner for min side, men det viser seg jo at klubber som lykkes har jo veldig ofte en langsiktig plan og tålmodighet. Og det kan virke litt som at til tider så blir Start litt for utålmodig, at når en kommer ned i OBOS-ligaen så skal en opp fortest mulig, i stedet for kanskje å bygge stein på stein og ta seg tid. Men jeg vet ikke, det er nok mange krefter som dreier i en så stor klubb som Start er. Og det er jo først og fremst synd at ikke Start klarer å etablere seg som eliteserielag, synes jeg. For vi trenger et flaggskip på Sørlandet. Og Start har jo tradisjonen og historien bak seg, som gjør at de bør i hvert fall være en utfordrer til den posisjonen. Ja, absolutt. Og MK, de jobber jo godt i aldersbestemt og får opp en del talent ennå. Og hvis du ser også, der føler jo jeg Viking sånn her lokalt har vært veldig flinke med det å få dette trenerløftet de ute i klubbene og bygge opp utdannet. Har Start vært, jeg må litt innom det med Start, har Start vært flinke nok der, synes du? Eller er det sånn som du er litt utenfor å ha kontroll på? Ja, altså jeg er jo ikke noen startekspert i det hele tatt, for jeg bor jo midt mellom Kristiansand og Stavanger, ikke sant? Så det er liksom, jeg kunne like godt kommentert om Viking på et vis, men en ser jo det som skjer på en måte, og dette med å bruke lokale spillere, og det er jo noe som alle de store klubbene burde ha med i balanse med dette med å hente inn spillere for å løfte kvaliteten. Jeg synes bare det er synd at Start ikke klarer å etablere seg opp i Eliteserien, og jeg håper det skjer innen kort tid, som vi får et slagkraftig lag på Sørlandet som ligger jevnt oppe i Eliteserien og kan kjempe der. Men det kan jo du fikse med, men du er jo dommer, så du kan jo bare dele ut noen litt sånn billige straffer der nede, så går det greit. Ja, men nå dømmer jeg i Agder, så det er liksom vanskelig for meg å dømme Start. Stemmer det. Ja. Du har jo en sivil jobb utenom, du er lærer i Flekkefjord vel, og går det greit å kombinere med dagens dommergjerning? Ja, så når jeg fikk jobb på Flekkefjord ungdomsskole for vel 12 år siden nå, så visste de jo sånn sett hvem de ansatte, så jeg var nok så tydelig på at skal jeg jobbe her, så må det bli sånn at jeg må ha fri til kampene mine. Og det har aldri vært et problem. De legger veldig godt til rette for meg, og det er nesten for meg bare å gå ut av døra sånn sett når jeg trenger det. Men heldigvis er det ikke sånn. Men det er en tilpasning både for skolen og en tilpasning for meg, for jeg må på en måte forberede det som andre skal gjøre når jeg er vekke, og se på det etterarbeidet i etterkant når jeg kommer tilbake. Men hva fag er du underviser i?
Du, jeg, nå jeg 50% lærer, så jeg begynte som rådgiver i tillegg. Så nå underviser jeg i engelsk og KRLE og valgfaget trafikk for øyeblikket. Så det er spennende fag. Så det er gøy med ungdomsskole, for det er jo kanskje den fasen i livet der de har utviklet seg mest i løpet av 3 år. Så det er en spennende tid. Når det gjelder din politisk engasjement, så ser jeg her at du har engasjert deg, du har gitt rødt kort til Green Yard og noe borerigg og noe greie, husker du det? Ja, nå begynte jeg å lure på hva du snakker om, men ja, det stemmer det, fordi at det var vel ikke et rødt kort sånn sett, men det var vel mer journalistikken som la ord i munnen på meg. Men nei, de ville plassere en borerigg midt i Fedafjorden, holdt jeg på å si, midt i åsynet til alle innbyggerne, og det ville vi ikke ha noe av. Vi skal beholde den vakre skjærgården vi har, så kan de heller finne andre plasser. Må ikke komme her. Nei, men det var litt det som var inngangen, altså. Ja. Det er jo litt, nå kan jeg si det selv, så er jeg fra en bygd, det er klart det er jo litt spesielle forhold der, og folk flytter ut, men er det flere fraflytting? Er det, altså vi hadde Onasira, vi snakket om, der var det fraflytting, der var ingen bedrifter som liksom så hadde guts og mulighet å drive der inne. Hvordan er det nå i Feta? Nei, jeg tror det gjenger nok så bra for tida, fordi at det kommer stadig opp nye hus og nye byggefelt, og det ser egentlig veldig bra ut. Det er en god drive i befolkningen som bor der. Det er mange arrangementer, mye dugnad, så det virker som det er en positiv trend, så Feda er absolutt en plass å komme til hvis man vil være del av et flott miljø. Bare du ikke holder på å ødelegge naturen, for det skal du ikke ha noe. Nei, det skal vi ikke ha noe. Nå er vi vel på 2000-tallet. Nå har ikke jeg sett hvor tid du la opp som fotballspiller, så det, hvis jeg sier at det var, ja, det er noe klarer jeg ikke å se her, men du spilte veldig mange, over 100 kamper i Obos-ligaen for MK og en del mål og sånn. Så ga du deg, og så ble det dommer, for du begynte jo sent som dommer. Og fortell litt om den overgangen, og hvorfor velte du det? Ja, nå var det sånn at nå spilte jeg vel i MK fra 2000 til cirka 2009, men i 2005 så reiste jeg til England. Og det var rett og slett fordi jeg hadde funnet en engelsk frue der borte. Og da flyttet vi bort til England et år, og jeg var på litt prøvespill her og der, og så... Ja, men da må du fortelle, hvor var det? Altså... Ja, først var jeg prøvespill i Sheffield Wednesday en periode, og så var jeg i litt forskjellige klubber. Jeg var oppe i Darlington en tur, og Barnsley var jeg i. Jeg var og spilte en kamp for Carlisle, husker jeg. Så jeg var innom litt forskjellige klubber. Og så jobbet jeg litt som sånn lærervikar på diverse engelske skoler i nærområdet da, mens vi bodde hos foreldrene hennes. Og mens jeg jobbet på en skole, så var det faktisk en musikklærer der som drev med dommerkurs. Og dette er i distriktet som Howard Webb kommer ifra, så det er der han på en måte hører til sånn dommermessig. Så han, vi snakket jo mye om fotball med denne musikklæreren, og han sa en dag til meg, kan du ikke bare komme og ta et dommerkurs? For jeg sa, det høres alltid vært litt interessant å kunne prøve det. Så jeg gjorde det, tok et dommerkurs i England, og neste år så ville MK ha meg tilbake, så da flyttet vi tilbake til Norge, og flyttet til Mandal i 2006. Og da sendte jeg en mail til han som var ansvarlig i kretsen i forhold til dommeren, Odd Jarle Larsen, tidligere assistentdommer i Eliteserien. Og han sa, nå setter jeg opp i en kamp, og så prøver vi. Og da dømte jeg i april 2006, dømte jeg min første kamp på kunstgress i Mandal i 6. divisjon. Så det var liksom starten. Og da fikk jeg beskjed rett etter kampen at du springer som en spiller. Følge ballen. men så det var ting å utvikle, det var det ikke tvil om. Men det var veldig gøy. Så fra det øyeblikket så fant jeg ut at dette ville jeg gjøre mer av. Og så... steg jeg i grader nok så fort. Jeg hoppet oppover i divisjonene veldig kjapt, og var jo kjent i kampmiljøet, sånn sett, for folk visste jo hvem jeg var, hadde jo spilt mot mange av de, sånn sett, så fikk jeg sikkert en litt lettere vei, men samtidig så hadde jeg jo, ville jeg jo tro jeg hadde en del av den fotballforståelsen som kreves for å ta raske steg ut da. Så det gikk kjapt oppover, så er det bare gått... vært positivt etterpå det. Men klart, når du går raskt oppover, så må det jo på en måte være et tak at du kommer til et punkt at, oi, nå må jeg faktisk enten
stoppa her, eller som jeg går videre? Hvor tid var det det skjedde? Ja, altså, det skjedde jo mye i MK ifra 2006-2007 og utover. Siste nedrykket i Obos-ligaen var vel i 2007. Og da var det jo økonomisk krise, og det var trenerskiftet, og det var, ja, Leif Gunnar Smerud kom jo tilbake som trener på slutten av den ene sesongen. Og klubben gikk litt nedover igjen, for å si det sånn. Jeg sa jo ja til å bli hovedtrener i MK i 2008, vel. Så det året der, da var det jo treninger hver dag, og det var på en måte kamp i helgen, og den andre ledige dagen i helga, da var jeg av sted og dømte. Men jeg kunne ikke dømme i Agder, for da spilte jo MK der. Mm. For jeg dømte på samme nivå som jeg var trener i MK. Så jeg måtte reise ut av fylket, og det ble jo lange kjøreturer til Drammen, for eksempel, for å dømme der borte. Så det var jo en vanvittig travel hverdag. Men det gikk fint, og jeg fant jo ut etterpå det at spillerkarrieren er nok på vei nedover, mens dommerkarrieren gjenger full fart oppover. Så det ble etter hvert et nok så greit valg å ta. Men det som du sier, det ble mye reising og familiesituasjonen. Du hadde, fikk vel småunger også, gjerne litt senere. Men hvordan har den der kabalen der, har det vært vanskelig? Nei, altså, min frue har jo alltid vært vant til at jeg ikke har vært opptatt med fotball. Så hun har egentlig bare akseptert det, sånn sett at jeg reiser litt og sånn. Og jeg var jo, etter hvert som årene har gått, så har hun jo sett på en måte at dommerkarrieren har skjøtt fart, og det er mange flotte opplevelser, og hun får ta del av det på noen ganger, ikke sant? Så hun har hatt, gitt meg full støtte i alle år til å holde på med det jeg holder på med. Og det har vært veldig, veldig fint. Altså, hvis på en måte ikke en har familien i bakhånd til å så gi en full støtte og jobben som er klarert på en måte, så er det umulig å holde på med. Så det har vært utrolig viktig. Men i denne prosessen du stiger gradene, så prøver jeg, hva var det den største på en måte utfordringen du hadde? Med å reise graden som dommer? Ja. Nei, si det. Eller gikk det bare joll i hele veien? Ja, altså, det gikk jo ikke så veldig mange år før jeg på en måte var i Obos-ligaen fra 2006. Og jeg debuterte vel i Obos-ligaen, eller ja, Dekko-ligaen heter på den tiden, i 2010. Så det er jo ikke så veldig mange kamper en røkker dømmer på den tiden, på en måte. Og så gikk det ett år til, og så debuterte jeg Eliteserien. Så det er på en måte ikke vært de store utfordringene, om jeg skal si, bruke det ordet. Det har egentlig gått veldig bra, og jeg har jobbet målrettet med å forbedre meg etter hver kamp. Og jeg har jo alltid vært, holdt på å si, fysisk sterk, så en av styrkene mine har jo alltid vært at jeg har hatt nærhet til spill og nærhet til der det skjer, og på en måte, ja, det har på en måte vært en av de store styrkene mine, så jeg tror på en måte at... Men tror du ikke det har litt med det spillerkarrieren, at du har fotballforståelse? Jo, absolutt. Jeg tror det er flere faktorer som spiller inn her. Det er helt klart det. Så jeg tror ikke det skader at jeg kan spille fotball i så mange år, og spesielt ikke opp til Obos-liga. Og at det er dårlige dommeren du har hatt. Ikke sant? Neida. men du dømte jo Eliteserien og... eller Tippeligaen heter vel den gang, ganske kjapt, og du fikk også en del internasjonale oppdrag. Det også gikk jo fort. Ja, jeg debuterte som sagt i 2011 og ble internasjonal dommer i 2013 allerede. Altså, jeg begynte jo å dømme ned med 28, og så var jeg allerede noen få år senere internasjonal dommer, så ting gikk jo veldig fort. Og hvis vi skal snakke om noe så utfordrende, så er det kanskje akkurat det, at det gikk veldig fort. Og spesielt når du kommer ut internasjonalt, der det er på en måte litt annerledes, for du kommer ut til en kultur og noen miljøer som du ikke er vant til i forhold til Norge, og må prestere på en måte med i gang. Du må liksom i gang, og du må få det til med i gang. Og året etterpå, jeg hadde blitt internasjonal dommer, så ble jeg jo tatt ut til å være dommer i U19-EM. Og ikke sant, der må du levere med i gang, og det er klart at etter hvert så innså jeg jo kanskje at jeg kanskje ikke hadde nådd opp i alle kampene, og det var en ære å få dømme i U19-EM, men det ble jo aldri noe sånn Champions League eller noen andre store køpper, sånn, så det ble det jo aldri i min karriere. Men jeg fikk lov å være internasjonal dommer i 10 år, og jeg har kost meg utrolig mye på veldig mye artige kamper rundt forbi i Europa, så vi har hatt noen utrolig fine turer. Vi skal komme litt tilbake til den internasjonale karrieren, men vi må bare ta en liten, for vi må ikke glemme hvem vi hører på, for husk alt at du hører selvsagt på
Brynepoddene. Vi snakket om internasjonale karriere, og det er U19-EM, der var det jo en norsk... Nå sier vi ikke trio lenger, nå ble jeg litt svarskyldig. Hva er det vi sier? Hvor mange er det nå? Hva tenker du på? På finalen hadde jo en norsk dommerteam. Ja, nå nylig mener du? Nå nylig, ja. Ja, Espen Eskås med sitt team, ja. Så ja. De var tre stykker som reiste til det U21-EM. Ja, ja. Jeg sa U19, det var feil, U21. Ja. Så nei, det er jo en kjempeprestasjon. Og når de i tillegg dømmer utrolig godt og får lov å dømme finalen, så er jo det et kjempeklapp på skuldra i forhold til det teamet og den jobben de har gjort. Så jeg er nok så sikker på at det er mye spennende oppdrag i vente for det i tida som kommer, men de må være tålmodige, og de må bruke tida, og de må huske hvem de er, sånn sett, ikke sant, i forhold til å dømme som de alltid har gjort, og være solide på den måten. Så det er fjerde i hatten til norsk dommerstand, og det er fjerde i hatten til teamet som var der nede. Men hvor viktig er det for norsk dommerforening, skulle jeg si, at de får sånne oppdrag, og gjør det godt? Jo, det er kjempeviktig, det er klart det. Vi ser jo tilbake på en storhetstid med Terje Hauge, som dømte Champions League finale, og Tom Henning Øvrebø, og den tida der, de mange gode dommere som dømte høyt opp i Europas dommersystem. Og det er en stund siden nå siden vi har hatt dommere der oppe. Svein Oddvar Moen var jo i elitegruppa i en årrekke, men så har det vært noen år nå med noe nedetid, for å si det sånn. Så nå er det viktig at de unge og gode dommerne kommer tilbake, og nå fikk Espen og teamet hans vise seg fram på en skikkelig god måte, og så er det mange spennende unge dommere som er rett bak han, som dømmer veldig, veldig godt. For du sa at du dømte U19, sånn var det, og var det på en måte sånn i sitt i ettertid, følte du at du ikke presterte godt nok der da? Er det det som gjør at du ikke fikk så mange? Du har jo dømt for eksempel Røde Stjerne og mye spennende internasjonalt, men du det har liksom ikke blitt Champions League, og det, du nådde ikke helt der opp? Nei, altså det kan jo være at den turneringen sånn sett ble... på en måte, jeg fikk jo sjansen veldig tidlig til å dømme den turneringen, bare etter ett år som FIFA-dommer, og reiste til Ungarn og skulle være der i 2-3 uker. Hadde jeg dømt den turneringen noen år senere, så er jeg nok så sikker på at jeg hadde gjort det mye bedre, men da hadde jeg vært for gammel, da hadde jeg ikke ville hatt meg i den turneringen på en måte. Så jeg er jo veldig takknemlig for at jeg, som begynte å dømme så sent, har fått alle de mulighetene jeg har fått. Jeg har fått sjansen til å komme opp i Eliteserien, dømt så utrolig mange kamper som jeg har gjort allerede til nå, fått lov i internasjonal dommer. Samtidig så må du si at jeg må prestere med i gang når du først kommer ut der, og der har jeg hatt dårlig tid. Så når ikke det lykkes med i gang, så er jeg på en måte litt ferdig med i gang også. Så jeg hadde vel 5-6-7 år med veldig mange fine kamper, nådde ikke helt opp, og da de siste årene som jeg var internasjonal dommer, så ble det liksom færre og færre kamper, og da skjønner jeg på en måte at den tiden er forbi, for da er jeg oppe i 40-årene, og da er det yngre dommere fra alle nasjoner som kommer og vil ha de plassene som jeg ønsker meg. Men derfor jeg sier dette, det viser jo bare at det er ekstremt, ekstremt høyt nivå. Det liksom, vi skal ikke disse for han ikke når opp, for du har jo hatt en fantastisk internasjonal karriere, men klart, Det nåløyet der er ikke så stort. Nei, det er ikke det. Og hvis du tenker at hvert år så kommer der inn x antall dommere fra alle nasjoner i Europa, nye dommere kommer inn, og alle de skal kjempe om de samme plassene, så det er et vanvittig nåløy, altså. Så du må prestere hele tiden. Du har nesten ikke råd til å gjøre den eneste feil i disse kampene. Og da var det gøy å se at Espen og teamet hans gjorde en så fantastisk turnering i U21-EM. Men vi må innom dette Røde Stjernelaget, og de som har vært der, du har vært der, det er ikke akkurat feta det. Det er ikke feta, nei. Det er litt tøffere miljø på den stadion der. Nei, altså, det er en av de turene som jeg husker veldig godt, og den stadion er jo ja, han er jo beryktet, sånn sett. Og når vi kom der, og det første du opplever er jo at garderoben ligger litt for seg selv, og så må du gå ned i en slags 150 meter lang tunnel før du kommer og skal stige opp igjen til banen. Og når vi kom og skulle gå ned der, så var jo denne tunnelen helt tagget. Alt var tagget. Innvendig mye der dagen før kamp, og inspisere stadion og sjekke at alt ser bra ut. Så kom vi tilbake neste dag på kampdag. Da var tunnelen malkvit. Og inne i den tunnelen der sto det vel 100 uniformerte politier med skjold og hjelm og automatvåpen og hele pakka. Og der sto de gjennom hele kampen og ventet var på at bråket skulle begynne.
så kom vi opp på banen, og hjemmefansen jo rett i ryggen på deg med i gang. Og akkurat på den tiden der, så var de misfornøyd med et eller annet som UEFA, og kanskje litt i forhold til Europa og Kosovo og litt forskjellig. Så de var veldig misfornøyd med et eller annet. Så da sto jo de hadde jo en stor banner med ut med UEFA, og meg og mi kom opp da og skulle varme opp med UEFA på ryggen, så begynte de å bue. Og den buingen varte jo gjennom hele oppvarmingen. Og det var bare mi og bortelaget som varme opp der på selve arenaen, mens hjemmelaget var en annen plass, så det var konstant buing. Så det er jo en utrolig opplevelse når du har så mange tilskuere som på en måte bare vil det vondt. Det er helt utrolig. Men hvordan er det å prestere under sånne forhold? Altså, det må jo ikke være enkelt. Nei, men jeg tror på en måte at altså, vi som dommere, vi har nok en egenskap til å klare å lukke ut mye av det som skjer i det vi blåser i fløyta. Litt sånn som fotballspillere også. Altså, du møter fotballspillere som er verdens snilleste personer før avspark, men med om du blåser i fløyta, så skjer det et eller annet som gjør at du på en måte får et helt annet fokus og gjerne personlighet også. Mm. Jeg synes i hvert fall at jeg er veldig flink til det å fokusere på neste situasjon, neste utfordring, neste avgjørelse jeg skal ta. Og da stenger du ut litt, så hører du litt publikum av og til, men så plutselig gjenger du inn i en liten boble når du holder på å dømme. Og det er det som gjør det utrolig fascinerende at en klarer måte å stenge ut alt det bråket som er. Men der, nå er det jo greit å ha en toppdommer her, for nå har jeg alltid lurt på det. Hvis nå er det jo, vi gjør jo feil alle, men når du har gjort en feil, og si at det er sånn kok da, som du forteller på Røde Stjerne sin bane der. Tenker du sånn, tenker du konsekvens da etterpå, eller klarer du bare å stenge det ut, og så neste? Ja, spørsmålet er om du vet selv at du har gjort en feil, for det er ofte så føler du ikke ved at det er feil før etter kamp gjerne, ikke sant? Si at du har gått glipp av en hands på strega, ikke sant? Og den har jeg jo ikke sett der og da, så jeg kan kanskje ikke få svaret før vi sitter og evaluerer kampen, før veileder kommer inn i garderoben før etterpå. Men vi hører jo publikum, ikke sant? Men vi vet at et hjemmepublikum vil jo reagere hvis hjemmelaget ikke får et straffe. Uansett om det er straff eller ikke. Ikke sant, ja. Så jeg tror vi er blitt nok så flinke til å bare stenge det ute. Vi kjører på videre, vi løser neste duell, vi løser neste samarbeid, og så er det sånn vi jobber og kampen gjennom, uansett hva som skjer. Nå fyger vi tilbake til Eliteserien igjen. Når du er her i studio, så skal du opp og dømme Molde mot Sarpsborg. Du reiser dagen før, og fortell litt om den forberedelsen. Da tenker jeg ikke på selve kampdag, for det er greit, det er likt for uansett, men dette med for eksempel Molde-spillerne, du har jo Grøtem for eksempel, du har Haugen, er det sånn at du vet, ja, han kan være litt tøffe der, har dere kontroll på spillerne? Ja, vi har det, og det er kanskje noe av det jeg synes er mest fascinerende med dommeryrket, er jo dette her med personbehandling. At alle er forskjellige, noen må klappes på skuldra, noen må snakkes hardt til, ikke sant? Og så er det det som er en del av jobben. Vi må være litt barnehage av og til, vi må være litt politi av og til. Men ja, vi gjør et grundig forarbeid før hver eneste kamp. Kan du fortelle, gå litt inn på hvordan det fungerer? Ja, først og fremst så er vi jo sånn sett forskjellige som blir satt opp til hver kamp, og jeg jobber sammen med forskjellige assistenter, kanskje en helt ny fjerdedommer fra PostNord, og så har vi jo to som jeg kanskje eller kanskje ikke har jobbet sammen med i forhold til det som skal sitte i varestudio. Så først og fremst må jeg opprette kontakt med deg og bare få det formelle på plass. Og så begynner vi med et lite forarbeid i forhold til å se på lagene, se litt på statistikk, se litt på hvem som på en måte, hvordan har det gått med lagene i det siste, er de i form, er de ikke i form, får de mye gule kort, hvem er det som får gule kort, hva får de gule kort for, ikke det at vi skal være forutinntatt, men vi skal være forberedt på at dette her kan skje. Hvis det er en spiller som har klart flest gule kort på et lag, så er det fordi at han enten er for sent inn i taklinge, eller, ikke sant? Og da må vi vede at det kan skje. Så er det litt å se litt på hvordan de spiller, og hvorfor noen spillere som sier at spillere gjenger mye offside, mye som satser på offside-linja og skal lure den, så er det assistentene som må vede om det. Så det er mye forarbeid, og mye vi sjekker som vi sier det sånn, når kampen blåses i gang, så kan vi ikke gjøre så mye mer, men vi kan gjøre mye i forkant. Så all forberedelse vi kan klare å gjøre før kampen begynner, det er viktig forberedelse. Nå har vi jo flere trenere hatt det i Brynepodden, og de sier jo det at de lager en kampplan, så går det et minutt, så kan de bare hive den ut vinduet. Er det litt for sånn for dere dommer også, eller er det på en måte en annen greie?
Det er nok litt en annen greie, fordi at når vi skal gjøre oss klar til kamp, så definerer jeg som på en måte kamplederen, jeg definerer litt hvordan jeg vil ha det. Hvordan jeg vil at den assistenten skal gjøre når jeg er i den posisjonen på banen, for eksempel. Og hva skal da den andre gjøre når jeg er i den posisjonen? Og hva skal fjerdedommeren gjøre? Ikke sant? Hva skal de ha fokus på i de gitte situasjonene på banen? Kommer det hjelpe meg å følge med på? Hvordan informasjon vil jeg gjerne høre når det og det skjer? Så det er en veldig viktig forberedelse at jeg lager på en måte en plan som alle skal følge. Og da har de det ansvaret. Og hvis ikke de tar det ansvaret, så mister vi et ledd i gjennomføringen. For eksempel hvis vi skal identifisere en takling, så må jeg vite hvem som ser inn på den situasjonen i forhold til vinkel, hvem ser på treffpunktet og kraft og så videre. Så det er viktig at alle har ansvaret for alle situasjoner som kan oppstå i løpet av en fotballkamp. Nå er det jo mye snakk om var og enkelthendelser etter hver eneste runde. Noe personlig jeg er drittlei av å se og diskutere, for dommeren sin rolle er jo å ivareta sikkerheten til spillerne. Det er jo pri 1. Men dette med kontroll på en kamp, altså det skal jo dommeren ha. Kontroll, han skal styre utviklingen i en kamp. Når jeg vil bruke dette Molde Sarpsborg, nå blir det gjerne litt sånn... Du kan ikke si for mye, men er det sånn at du velger, for eksempel, ok, jeg velger å være tøff og gi et tidlig gul kort på grunn av det jeg har studert i forkant, til å si at det er lurt å gjøre. Er det noe sånn dere gjør, eller føler dere kampen? Ja, nei, vi vil aldri sagt at nå gir vi et tidlig gul kort uten at det er et kriteriene oppfylt for det. Og det må jo være et soleklart gul kort i tillegg, ikke sant? Vi må jo være helt sikre på at vi faller under kriteriene for en hensynsløs takling, for eksempel. Og det er jo ikke kampledelse på en måte i seg selv å dele ut et gul kort. Det er jo på en måte... hvis jeg hadde valget, så hadde jeg ikke delt ut gule kort i det hele tatt løpet en kamp. Da hadde jeg god dialog med spillerne og sørget for at alle snakker sammen. De kommer til meg og snakker rolig og bestemt. Forteller meg hva de er misfornøyde med, så skal jeg lytte på dem til det. Og så prøver vi å løse dette her uten at det blir 15 gule kort i løpet en kamp. For da føler jeg ikke mistet kontrollen. Så det er bedre at vi har en god dialog på banen, at spillet flyter, det må være fokus i hver eneste kamp. Ja, det var veldig politisk sagt, for vi som har spilt fotball, vi vet jo at det går i kula varmt ganske så ofte. Og jeg ler litt, for jeg var vel den som ga litt beskjed selv når jeg spilte riktig nok på et lågt nivå, men det er jo noen gjenganger i Eliteserien også, men det må jo være litt nydelig at det er så forskjellige typer. Ja, det synes jeg absolutt. Altså, jeg nevnte jo Zlatko Tripić i start, for eksempel, og jeg må jo si at selv om Zlatko på en måte er en som krever mye av en dommer, så krever vi like mye tilbake av han på en måte. Vi er jo veldig glad for at han er en del av Eliteserien, fordi at han skaper mye engasjement for laget sitt, og skaper litt ekstra krydder i fotballhverdagen på en måte. Og det finnes mange sånne spillere som på en måte krever det lille ekstra. Vi må vite hvem de er før vi begynner kampen, men samtidig så skal vi behandle dem likt som alle andre. Vi skal ikke gi dem fortere et gult kort bare fordi de er det de er. Vi må gi dem fordi at de oppfyller kriteriene til et gult kort. Og så er det dette med å finne balansen. En god kampleder lukter litt, ikke sant? Og kjenner litt på temperaturen her og nå. Kanskje det har vi å spille litt inn på hvordan vi opptrer i løpet av kampen, men i det store og det hele så er vi jo, så er det jo gøy når vi har noen spillere som på en måte bringer litt krydder til den norske fotballhverdagen. Absolutt. Men sånn videre, for din del, nå ble det ikke mer internasjonale oppdrag, men du er vel 45, du har dømt to cupfinaler, og det må vi jo innom. Hvordan var det å få lov til å dømme det? Altså, få lov å dømme en cupfinale er jo kjempestort, og jeg husker jo i 2016 så var det... Ja, det var en helt fantastisk opplevelse, for du får jo vede det noen uker i forveien, og du har et team med deg som jo har fått samme oppdrag, ikke sant? Og dette her er noe vi skal gjøre sammen. En får anledning til å ta med seg familie og venner til kampen, for det er jo kanskje en once in a lifetime greie. Og så er det fullsatt Ullevål stadion og hele den pakka der, som gjør at det er helt unikt. Og så har jeg vært så heldig at jeg fikk lov å dømme min cupfinale nummer 2 i år, altså 2022-cupfinalen som gikk i år. På grunn av covid, ja. På grunn av covid. Og det var jo en minst like stor opplevelse, og kjempegøy med Brann mot Lillestrøm, som kanskje har noen av de
holdt på å si, villeste supporterne i Norge. Så det var jo, det var jo, holdt på å si, bråk fra den ene enden til den andre det, i løpet av hele kampen, positivt bråk sånn. Jeg er privilegiert som jeg har fått lov til å dømme to cupfinaler, og begge to har vært veldig store opplevelser for min del. Men også rent kvalitetsmessig så har du gjort det veldig godt. Ja, takk for det. Jeg håper det. Jeg føler jeg dømmer godt, og jeg synes på en måte at jeg tar nye steg hvert år, så jeg stortrives med dømmingen. Jeg gleder meg til neste kamp hver gang, og synes det her er kjempegøy. Så forhåpentligvis så har jeg foran meg mange flere år med dømming i toppfotballen. Men aldersgrenser på, både på internasjonalt og i Norge og Europa, hva er grensene der? Det er ikke noen grenser lenger. Før var det sånn at når du var 45, altså den tiden der Terje Hauge dømte, så var vel grensa 45, så han ga seg jo helt da når han måtte slutte som internasjonal dommer. Og da var jo grensa på 50 år i Norge. Nå er det jo sånn at de grensene er tatt vekk, både i Norge og internasjonalt, og senest i fjor vel, så ga vel Tommy Skjerven seg i en alder av 54 år. Så alt er mulig så lenge en har fysisk form inne, og at en er god og at den er god å dømme kamper, at den tar de rette avgjørelsene og så videre, så det er håp selv for eldre menn. Det høres bra ut. Men dette med det er jo ulike dommere, vi ser jo på fotballkamper, og din styrke som dommer, hva vil du si det? Nei, jeg tror at for å være en god fotballdommer, så tror jeg må inneha flere ting sånn sett. Altså, en må jo være i fysisk god form, en må være flink til å kommunisere, en må ha en viss fotballforståelse, vil jeg tro, for å kunne ta de rette avgjørelsene. Så jeg tror på en måte at det er iblandet mange ting en må jobbe med for å bli en god fotballdommer. Men det kommer jo med erfaring. Altså, en er nødt til å ha dømt mange kamper for å bli god. Fordi at jeg må gjenkjenne situasjoner som jeg har sett før, og når jeg ser en takling, så er det ofte sånn at jeg tenker, oi, den har jeg sett før. Jeg vet hva dette henger ut på. Ikke sant? For jeg ser på en måte at han takler langs bakken, eller jeg ser han takle opp i lufta. Så det å gjenkjenne ting gjennom erfaringen sin, det tror jeg er veldig viktig. Så det å opparbeide seg erfaring og dømme veldig mange kamper, det tror jeg er veldig lurt. Men hvordan ser du på dette med litt sånn, jeg skal ikke si heads, men jeg føler jo litt det er sånn dommerheads, de går på en takling, så ser du det 100 vinkler, og det er 10.000 som diskuterer det og forteller hvordan dette skulle være. Blir du ikke litt oppgitt det? Ja, altså, det er jo ikke tvil om at samfunnet deres, sånn som det har blitt digitalt, gjør det lettere for folk å kritisere og hetse. Og det er selvfølgelig en veldig usunn utvikling. Altså, det er litt for lett å sidde med mobilen eller med PC-en og sidde i sofaen hjemme og bare slenge ut en melding. Og når en skriver med tastaturet, så blir ofte meldingen litt krassere enn det en ofte ville sagt muntlig til folk. Så det er klart at den utviklingen som er nå, det synes jeg ikke noe særlig om. Og det gjør det jo vanskelig for nye dommere å komme opp og frem, fordi at de føler de får alt for mye kritikk og alt for mye lite positive opplevelser. Så jeg tror jeg skal være litt forsiktig med det en sitter og skriver og sender til folk uten å ha tenkt seg skikkelig om, fordi at en blir veldig opptatt av at laget sitt kanskje har gått glipp av et frispark eller et straffe, og så blir liksom det hele fokus i stedet for å se helheten i her, at det er faktisk folk ute på her som gjør sitt beste, akkurat som spilleren gjør. Så jeg ser en litt sånn uheldig utvikling i måten ting blir kommunisert ifra supporterne, som er veldig glad i fotball. Men det er et godt poeng der, for det vil si, hvis det er den spiss som bommer på seg to straffer, da, så blir det jo, det blir ikke så fokus på, men hvis en dommer gjør noe, så blir det så ekstremt fokus på. Har du reflektert over hvorfor det er sånn? Ja, jeg har faktisk det, fordi at jeg tenker ofte, jeg husker jo for noen år siden, da, når det ble skåret et mål, jeg lurer på om det var det Vålerenga Start eller noe sånt kanskje, der det ble skåret et mål nesten i for midtbanen, det var keepers oppe og slo en lang ball opp i feltet, og så klarte ikke keeper å fange ballen, så gikk han bare rett i mål. Men forskjellen på det en keeper da gjør der og det en dommer gjør hvis han gjør en feil, er at keeper holder seg til hovedet,
han viser med all sin, at her har gjort en feil. Alle skjønner han har gjort en feil. Mens en dommer gjør på en måte ingenting, fordi at i veldig mange tilfeller så vil ikke jeg vede at jeg ikke har gjort en feil før etter kampen. Ikke sant? Så vi gjenger ut på det og gjør deres beste, prøver å løse neste situasjon hele tiden, men vi har ingen måte å vise på at oi, her har jeg faktisk gjort en feil, utenom det er helt tydelig vi kan rette hendene i været. Så forskjellen på spillere og dommer er at spillere, når de har gjort en feil, så skjønner de det med i gang. De kan vise at de har gjort feil, de beklager nesten, og da blir det litt glemt med i gang. Mens dommerne som stender midt mellom to lag her, gjør de en feil, eller nesten ikke gjør en feil heller, så får de en kjempeskyld, fordi at de prøvde å ødelegge for det ene eller andre laget. Men litt tilbake til oppveksten din i Feta, for du har også gjort en innsats for krigsherja barn fra Syria via Røde Kors for noen år siden, og dette med, man har snakket om det med tanke på frivillighet og sånn, vi kommer jo fra en lite bygd. Hvor ser du på det, at folk tar samfunnsansvar, ser du det som noe som kommer til å øke, eller synes du at det er litt urovekkende også med tanke på at du er lærer og du ser hvordan ungdommen og hva de tenker å gjøre? Nei, jeg tror folk vil gjøre sitt aller beste. Sånn. Så vi blir jo litt opphengt. Altså, vi kommer jo fra Norge, vi kommer fra kanskje et av verdens beste land å bo i. Og da tenker jeg at det er litt lett å glemme hvor en kommer fra og hvor godt den er, og en glemmer litt, og vi ser mye på nyhetene, vi ser mye hva som skjer rundt om i verden, men det blir ikke tett nok på en måte. Så jeg startet jo den aksjonen for 10 år siden nå, der, fordi at jeg så på nyheterne, jeg så på disse barna som lei i Syria blant annet, og tenkte, hvis det hadde vært mine barn, så hadde ikke jeg tilgitt meg selv. Så jeg tenker, i et av verdens beste land, så må vi kanskje gjøre litt ekstra for at andre litt lengre vekke skal få det litt bedre. For forhåpentligvis så kommer ikke vi til å oppleve den type krig i Norge. Men det skjer veldig mange plasser rundt om i verden, så jeg tenker alle kan gjøre litt for å bedre den situasjonen, selv om vi har det veldig godt her. Det er også litt sånn med tanke på Qatar og alt dette her greiene som skjer, så tenker jeg gjennom en oppfordring at det må faktisk gjøre noe med det vi kan gjøre noe med, for vi kan ikke på en måte styrte et regime i et annet land, men det er utrolig mye vi kan gjøre likevel. Ja da, jeg tror det, og folk må bare legge hovene i bløt og tenke, hva kan jeg bidra med? Og selv om det er bare en person som gjør en ting, så har det en innvirkning på en eller annen måte. Så vi skal ikke være redde for det. Jeg tror på en måte vi må bare tørre. Og litt hjelp, det er nå hjelp. Helt til slutt, Tore Hansen, nå må vi jo litt innom videre hva som skjer i Eliteserien. Hva er dine, på en måte, ambisjoner fremover? Ja, altså jeg stortrives jo som sagt som dømminger, og jeg ser jo alltid frem til neste kamp, og jeg synes jo det er veldig gøy å være en del av toppdommermiljøet, og jeg håper jo at jeg kan være det i flere år fremover. Mine ambisjoner, tenker jeg at jeg vil være en veldig god dommer. Det ønsker jeg helt klart, og den dagen jeg på en måte oppdager at jeg ikke senker meg ifra det kravet, da tenker jeg at jeg gir meg. Men frem til den tid, så har jeg et ønske om å dømme min aller beste fotballkamp i neste runde. Og det tenker jeg er et viktig mål, at neste situasjon på banen, det skal være min beste avgjørelse. Så for meg er det så enkelt som at hvis jeg senker meg for det kravet der, så er jeg på en måte ikke, gjør jeg meg ikke fortjent til å dømme i toppfotball. Vi hadde jo Terje Hauge i Brynepodden her for noen måneder siden, og han sa det at dette med VAR, altså hvis du har gode dommere, så vil de bruke VAR på en annen måte, eller hvis det er, jeg skal si, han så brukte ikke ordet dårlige dommer, det er det jeg som gjør, men at det var også, det er ikke så lett som det høres ut til, altså hvis du har en erfaring med det, så gjør du også riktigere avgjørelser, det er det din erfaring også. Hvordan føler du dette går? Jeg synes jo, først og fremst skal jeg si litt om det, sånn sett VAR-innføringer i Norge synes jeg har gått veldig bra. Det har vært relativt lite fokus på det. De første par rundene var det noen situasjoner rundt HV-skade, som litt sånn tilfeldig havna samtidig, og så ble det forskjellige utfall. Men vi sa jo før sesongen at det må kjøres inn her, det må gjennomføres, og så må vi
ordne litt opp på veien. Og sånn er det nødt til å bli. Nå har ikke jeg dømt så mye i, eller suttet så mye i VAR studio enda sånn, så jeg har vært mest ute på banen, men det er faktisk ikke så lett å sitte der, fordi at du skal ta en kampavgjørende avgjørelse, med, selv med mange skjermer, men du skal vede hva tid du skal gripe inn, og hva tid du ikke skal gripe inn. Og når det er så mye gråzone, og når det er så mye differanser mellom henne den taklingen treffer og ikke treffer, hva ballen imellom, hva var intensjonen til spilleren, var det kraft, var det ikke kraft. Altså er så mange faktorer som spiller inn, som gjør det der til en vanskelig avgjørelse, uansett om en sitter der og har 7 skjermer, 7 kamera, eller 10 kamera, eller 13 kamera, så er det ikke en lett avgjørelse å ta. For du er med på å endre kampbildet med den avgjørelsen din. Så det å sitte i VAR-studio er jammen ikke lett. Men nå liker jo jeg best å være på banen da, men jeg synes jo det er kjempebra at vi har fått VAR i Norge, og det vil gå seg veldig til enda mer etter hvert. Og det er så fordel, du trenger ikke å springe. Jeg hadde trevet i VAR-rommet, tror jeg. Ja. Ja da, men for å være dommer i toppfotballen så må du være godt trent, og du kommer ikke inn i VAR-studio uten å være en toppdommer, så du må være godt trent uansett. Det røyk den. Ja. Tusen hjertelig takk for du tok deg tid til Brynepodden, og du skal nå opp til Molde og dømme der, og som man sier på engelsk, I'll be watching you. Veldig bra. Og denne Brynepodden ble togen opp altså så rett før Molde Sarpsborg, og når denne podcasten ble sleppt, så vet vi jo fasit på kampen. Molde vinner 5-1 etter Kitolanos hat-trick. For Molde skårde også Løvig og Linnes, og Lundqvist reduserte da for Sarpsborg. Vi må jo selvfølgelig også nevne at Tore Hansen var hoveddommer. Erlend Haraland og Runa Langseth var assistentdommere, og Ivar Jahr og Marius Lien var i VAR-rommet. Og interessant det med dette med VAR. Terje Hauge sa jo for noen, ja, det er godt måned siden i denne Brynepodden, at da VAR blir brukt best til de gode dommerne, da får det mest på en måte virke, og i denne kampen altså Molde Sarpsborg, så ble ikke VAR brukt en eneste gang, og Tore Hansen han har fullstendig kontroll og gir også et rødt kort, og det blir vel delt ut 4 gule, og tommel opp til Tore Hansen og hans assistenter for en fantastisk prestasjon. Det er gøy å se at det kan dømmes godt uten VAR, og så får vi bare håpe at han holder seg på bein, og for dere som følger med på statistikker eller løgne klipp, så dette Tore Hansen over ende etter 69-50, så bare spol til det, for da dette han på trøyene, så det er det eneste litt skjev i skjøten der, men ellers tommel opp for Tore Hansen sin prestasjon, og igjen, det var tusen takk til han som tok deg tid å komme inn, og det er fordel at det er studioet på Bryne ligger 20 minutter fra Sola Stavanger flyplass. Det var det vi hadde i denne Brynepodden. Vi høres igjen neste torsdag, og tusen hjertelig takk for at du tok deg tid på å høre på oss, og vi høres.